Sarisniva ligger på bredden av Altaelva. Vi startet det for 20 år siden med to tomme hender og har utviklet det til en helårsbedrift. Sarisniva leverer mektige opplevelser basert på de ingrediensene vi har rundt oss gjennom hele året. Vi er da Fastlands-Norges største på snøskutersafari. Vi kan kle opp 450 mennesker, og vi har snøskutersafari på Finnmarksvidda, hvor vi også har en lavvoleir, hvor vi kan drive med isfiske og kose oss på vidda. På sommersi kan vi ta gjestene med elvebåt opp til Nord-Europas største canyon, gjennom store stryk og fossefall. Det er eventyrlandskap. De siste årene har vi bygd opp Sarisniva Igloo Hotel, som etter hvert har blitt vårt viktigste produkt og fyrtårnet for hele regionen. Det er sånn at i det ishotellet så går det ca. 150 tonn med is og ca. 6000 kubikkmeter med sne. Kjøkkensjefen vår tryller både med mat og is. De siste årene har vi jobbet mye med å utvikle et godt matkonsept her i Sarisniva. Vi baserer menyen på lokale råvarer og har et fantastisk matfat her i Finnmark å ta av. Å være nominert til Reisesprisen gjør oss kjempestolt og veldig ydmyk. Men vi synes det er utrolig artig å få en sånn anerkjennelse. Og det viser at det går an å få det til, selv om man er liten og langt nord. Så velkommen til Alta og Sarisniva! Yeah!